Velkommen til morgenpodden med Aina. Og Mari, en podcast der vi snakker om helse, det store bildet. Ja, men du, det er så morsomt når sånne ting bare skjer. At du liksom, nå vil dataen min, nei, den tar vi bort. Nei, men det er så morsomt når sånne ting skjer, at du liksom, at du har tenkt på en ting, og så, jeg vet ikke helt hva jeg skal, og så bare, nei, shit, nå hopper jeg i det. Og så det liksom noen som på en måte har ventet på å få den meldingen fra deg. Ikke det morsomt? Det er kjempeartig, ja. Ja, fy søren altså. Også gøy. God morgen alle sammen, det jo morgenpodden litt sent i dag da. Men det Mari som der. Aine Beate ikke i dag. Men jeg har med meg min gode venninne og gjest Miriam Stener i dag. Så vi sitter bare og prater litt. Vi har ikke noe sånn spesielt tema. Jeg har sagt til Miriam at på morgenpodden så snakker vi liksom om helse, det store bildet. Hva som opptar oss, og hvordan vi ser på helse i et veldig, veldig helhetlig perspektiv. Og da var det litt sånn, skal vi sette tema? Og så og Miriam sa, nei, vi ser hva som skjer. Så jeg bare, ja, vi gjør egentlig det. Det er sånn det funker, det ikke det? Ja. Det blir best da. Ja, vi ser hva som skjer. Ja. Ja, da vet vi på en måte ikke selv heller. Jeg vet jo aldri hva jeg kommer til å si før etter jeg har sagt det, så det er... Du har jo gitt deg noen overraskelser sikkert i livet det også, at du bare, åja. Ja, og iblant, det er jo samme med når jeg skriver, iblant, så kan jeg gå tilbake og se på ting jeg har produsert, så jeg tenkte, det der var egentlig ganske klokt, jeg tror jeg må følge mine egne råd, liksom, men det er... Ja, det er jo en sånn ting jeg... Det har vi snakket om en del før, også at det der med at det er veldig lett å gi råd til andre, men så følge sitt egne råd, det er jo noe helt annet. Ja. Og men det er jo litt sånn apropos det her med samtaler, det er jo i de her samtalene at man får fram de her tingene, som man kanskje ikke engang vet at man vil. Ja. Også ikke bare en eller annen samtale, men en samtale hvor man føler at jeg blir hørt, jeg blir sett, jeg kan si det jeg tenker uten at den andre personen bare snakkes det her, orker jeg ikke høre på. Ja, det er lurt at det kjennes trygt da. At man bare, ja. Men du sa at du skriver, du har jo utgitt ganske mange bøker nå, har du ikke det? Ja, jeg har utgitt to egne diktsamlinger, og så er det fire samarbeidsprosjekt. Ja. Så er det to egne bøker på gang, men det tar litt tid da. Men det, ja. Ja. Jeg tenker litt av og til at jeg har lyst til å skrive også, men så er det litt det med å komme seg inn i en sånn flow, at man på en måte, ja, vet... Det har jeg ikke da, det er veldig dårlig på å ha skriveflow, jeg tror at jeg skal skrive når jeg har flow, og så må jeg bare innså at nei, vet du hva, hvis jeg skal skrive noen ting, så må jeg bare sette meg ned og gjøre det, liksom. Ja. Det er ofte det. Eller, det var kanskje det er en første lærdom, at hvis man vil gjøre noe, så bør man egentlig ikke bare vente på at inspirasjonen skal komme, men bare prøve litt hver dag. Ja, sant, men jeg skriver ikke hver dag, altså. Jeg har jo perioder, og jeg vet jo at altså, i perioder så nei, det har energien min ikke lyst til å skrive det helt tatt, og da, ja, det kan hende jeg skriver litt rann, men det er ofte at jeg, nei. Men så har jeg perioder, nei, vet du hva, nå må jeg bare gjøre jobben, og da er det mye lettere å få gjort det, så det er jo litt sånn. du hører på energien din? Ja, litt til energien min, ja. Det var jo litt av det vi sa vi skulle snakke om i dag også, da. Det med å hva slags energi vi tar med oss inn i samtaler, inn i business, inn i foreldrerollen, partnerrollen, alt det der. Og det er jo sånn som jeg er ganske novise på ganske mye av det nå, men jeg prøver å lære meg litt sånn gjennom å observere meg selv hvordan jeg reagerer. Hadde en litt dårlig dag som foreldre i går, følte jeg. Det lærer seg altså å gi slipp på den energien, liksom at man ikke driver og bare gnager på det til ungen din bare, du, nå. Men det er så mye å lære i det måte, og på en måte undersøke seg selv litt, sånn i ettertid kanskje, sånn, hvorfor gikk det der møte bra, eller hvorfor gikk ikke det så bra, hva slags energi møtte jeg opp med da, eller hadde det skjedd noe før som gjorde at, ikke sant? Ja, og det er jo å innse at sånn er det for andre mennesker også, tror jeg gjør det litt lettere å møte andre også. Men energien sier jo, det er jo mye opp av dagsformen. Det var som jeg fortalte, jeg hadde en sånn skikkelig irritert dag på søndag, og så bare snudd alt på mandag. Det er fortsatt samme person, men energien var helt annerledes. Så det er jo, Og da plutselig så skjer det ting som er
som du som vi var så vidt innom når vi begynte, at, at du på en måte sendte ut en invitasjon til noen, og så ble ja. Den skikkelig vel mottatt, og så plutselig, så alt som var dritt, var plutselig snudd til noe skikkelig bra. Ja, og det, det er så fascinerende, fordi at jeg hadde jo to netter denne uka, vanligvis jeg søv ganske bra, men natt til søndag så sov jeg ganske dårlig. Og da brukte jeg det som unnskyldning på søndag til at, ja, men jeg sov dårlig, det derfor jeg irritert. Og så sov jeg dårlig natt til mandag, og så tenkte jeg, nei, jeg kunne jo ikke være irritert to dager på rad, nå må jeg faktisk skjerpe meg litt. Skal jeg bruke alle mine egne energiverktøy til å ikke la det at jeg har sovet dårlig påvirke meg. Og da var det liksom som at det var en helt annen dag, altså. Ikke nærmest sagt at jeg klarer det hver dag. Du ser jo liksom på søndag, det gikk jo som det gikk på en måte, men det er fascinerende. Og det her med å sende ut invitasjon, jeg var jo litt redd for at, nei, tenk om de liksom, nei, det kanskje opplevde litt frekt. Og så hadde en person bare ventet på at noen skulle sende en sånn invitasjon. Det er jo helt... Ja, så det er jo det å innse at det man selv kanskje er redd for, det er akkurat det noen andre sitter og venter på, da. Ja. Mm. Ja. Og hva vi egentlig så redd for? Jeg leste ferdig en bok i går. Den finnes på norsk. Den heter, jeg tror den heter 4000 uker på norsk. Den heter 4000 weeks på engelsk, så det er jo logisk. Av en som heter Oliver Berkman. Mm. Og der snakker han også litt om at det høres skikkelig morbid ut. Men at vi har bare 4000 uker sånn generelt å leve, og det vi utretter i livet vårt, nå må dere her ta det riktig, vær snill, det vi utretter i livet vårt er egentlig ganske ubetydelig. Mm. Og det han, grunnen til at han sier det, er fordi at han gir oss liksom tillatelse til å senke skuldrene litt, og bare, det er ikke så farlig. Sånn at å sende den meldingen, eller liksom prøve seg på det prosjektet, eller... hva det den måtte være, det er egentlig ikke så farlig, gjør det bare. Ja, og det er ingen som husker på det om noen år uansett, liksom, det er man jo en helt annen. Det var jo, og det er samme med, jeg tror det er veldig lurt å få litt perspektiv blant det, fordi, og det er jo, det er en av de tingene jeg hjelper med, blant annet tidligere liv, og det har vi snakket litt om i en annen podd, så jeg skal ikke gå så langt inn på det, men det har hjulpet meg virkelig å få perspektiv, da. Det at, det er ikke bare det her livet. Nå skal vi liksom snakke om det 4000 uker, eller hva det er for noe. Ganger. Og da, det er litt sånn som sånn, hvis du går ut i universum, og du kikker, og du tenker deg, her er Miriam, liksom, og så, her er din og bor i, her er liksom. Og det temaet kan finne et multi-universum, og det, den der lille, det blir veldig ubetydelig. Og samtidig, så er det jo noe med det å gjøre, gjør en mening, altså hva som er mening for deg, om du virkelig vil noe eller ikke, og ikke la frykt opp den. Det er akkurat det, ja. Men det er akkurat det han snakker om også, og det er ikke det han sier at det betyr ikke så mye, for det at da skal vi ikke gjøre noe, men han sier at det, dermed så bør du egentlig bare gjøre det du har lyst til, og gjøre ja. Noe som gjør det for deg, og ikke være redd for hva andre vil tro, eller at det, jeg venter til alt er perfekt, eller, og så snakker han litt sånn, jeg kjente meg sånn igjen, og jeg bare kjentes litt igjen, for han bare sånn, ja, men når jeg får barn, da skal jeg, eller når barna blir eldre, da skal jeg, eller når barna flytter ut, da skal jeg, eller når, da skal jeg ha det ryddig, eller da skal jeg klare det, da skal jeg skrive den boka, da skal jeg lese for det den boka, da skal jeg få suksess. Mens han sier at, ja, men i løpet av den tiden det tar deg, og liksom, tenker, da skal jeg. Altså, ukene går jo. Ja, og det som er da, sånn energimessig, så er det jo først når du gjør det, som energien din begynner å dra til deg ting, sånn at du får gjort enda mer av det. Mm. Og det er litt der som at, at du kan på en måte ikke, det er ingen som står og venter på at du skal gjøre det før du selv tar første steget. Og det å liksom, ja, hoppe i det på en måte da. Ja. Mm. Ja. Du, det med energi, du kan mye mer om det her enn meg. Jeg tror kanskje vi fant ut av det litt sånn halvveis likt, men jeg har sett litt på det som heter human design, som begynner å få litt av fotfest i Norge også, tror jeg. Mens du har jo virkelig satt deg inn i det her. Hva er det som, liksom, hva tenker du om det? Ja, altså jeg synes jo det er veldig fascinerende. Jeg har jo vært egentlig opptatt av å skjønne hvordan energi funker. Siden jeg ble mamma da. Men jeg hadde veldig lite energi. Ja, jeg hadde en streik i 2 timer i natt, så jeg kjenner til den. Fy, søren. Ja, og det er ofte det liksom, man begynner å lete etter ting, og så begynner man å, og egentlig,
human design er jo bare en av mange, mange, mange ting, og det er det jeg har funnet ut av på meg selv, det er at akkurat nå så synes jeg det er veldig, veldig fascinerende med human design. Fordi energien min har lyst til å sette seg inn i det, og da gjør det ned, skal jeg si. Men jeg driver bare tettet ut, så det kan jo gå til at det er noe helt annet som blir om 1 år eller 2 år eller noe sånt. Men kontanten er vel egentlig det at vi alle har jo vår grunnenergi. Og jeg skrev dette på et innlegg, jeg er jo egentlig aldri inn på LinkedIn, men jeg skrev et innlegg i dag for at jeg hadde lyst til å gjøre det, om det her med at jeg tror at det nye er å forstå sin energi. Om det så er i salg, om det så er i helse, det å forstå hvorfor alle ikke alltid er motivert, for eksempel. Det er både du og jeg har jo i human design-kartet våre, noe som kalles et åpent ego eller åpent hjertesenter, som betyr at vår motivasjon vil komme og gå. Og sånn er det om det er med skriving eller det er med trening. Jeg vet at det ikke alle dager jeg er motivert for å trene. Og det er heller ikke, ja, alle dager jeg er motivert for å skrive. Men jeg vet om det. Og det er noe med det å ikke på en måte klanke ned på seg selv, da, fordi at man er sånn som man er, og heller skjønner at det her er det å være autentisk. Eller at, en plass, at den sterkeste kraften er det å være autentisk. Så energi handler egentlig mye om å forstå hva det er du sender ut til andre, og å forstå hvordan du fungerer selv, og gi tillatelse til at vi alle har våre skyggetider, og vi har også når vi liksom står i vår fulle kraft. Men det å stå i sin fulle kraft handler minst like mye om å forstå hvordan vi egentlig er som mennesker, da, og gi tillatelse til det. Ikke prøve å være noe annet enn det man egentlig er. Det var egentlig konsent. Den er litt stor, den der. Og når man lærer om de energitypene sånn, i forhold til human design, da, så for meg har det vært en litt sånn åpenbaring at jeg bare, å ja, men jeg er jo kanskje ikke designet til å bare go, go, go hele tiden. Og det forklarer jo hvorfor jeg alltid liksom følt meg litt sånn mislykket da. At alle andre klarer jo bare holde på hele tiden. Mens jeg kan være kjempeeffektiv når jeg setter i gang da. Ja. Jeg er sånn, her om dagen så var det sånn, jeg lagde granola, bakte brød. Og det var to ting siden jeg gjorde samtidig. Og jeg husker, jeg tror mamma var hos meg eller sånn, og hun bare, wow! Men da så har jeg gjort det i løpet av 2 timer. Og da bare, da setter jeg meg ned. Og i dag også satt jeg på en, eller går, så vi skulle et eller annet sted, jeg og jentene. Jeg bare, ja, vi går 10 minutter, jeg skal bare sette på en brøddeig først. Og da, ja. Og og så overrasker jeg meg selv litt grann. Men så kjenner jeg, vet jeg også det at da kommer det til et punkt, jeg bare, nå er jeg ferdig. Ja. Og så tenker jeg at det er ikke sånn at alle holder på sånn. Og jeg husker, hadde jeg en venninne som sa til meg at Mari, når du setter i gang, da er du jævlig effektiv. Ja. Ja, og det er det som er så fascinerende, så skjønner jeg at enkelte er faktisk designet til 2 timers arbeidsdag, og andre klarer å ha 6, 7, 8 timers arbeidsdag. Og det her kan vi jo prate helse da, altså når noen har bestemt at vi skal ha så og så mange timer på en uke, så vil jo det bare passe dem som har for eksempel generator eller manifesting generator design. Så frem til de faktisk gjør noen ting som lyser seg opp under de timene. For ellers så vil det jo være en sånn, Men sånn som projektorer er jo designet utifra de forskjellige typer av projektorer. Noen klarer 2 timer, noen klarer 4 timers arbeidsdag, noen klarer litt mer, men det er akkurat det at det er så utrolig effektivt når dere er i gang. Mens jeg for eksempel har jo mer energien av at det er for steg at det er generator og grundig og liksom, og iblant så vet jeg ikke engang hva jeg har gjort, men jeg har nå bare holdt på å gjort noen ting. Derimot så er jeg veldig god til å skjønne hvordan energi fungerer. Jeg kan også se hos andre mennesker at Mari, kan, nå tror jeg nok er nok for deg, nå kanskje det er bra for deg at du tar litt med ro, der du kanskje kan få dårlig samvittighet og føle at nå må jeg ta det med ro, men så ser jeg alle rundt meg som bare gjør og gjør og gjør. Men for meg så stresser det meg jo ikke hvis jeg ikke gjør noen ting. Derimot så har jeg jo med det her åpne egosenteret som vi har, lagt at man kan gi verdi da, i at jeg er verdifull om jeg har gjort alt det her, eller jeg ikke har gjort alt det her, liksom at verdien min styres av ytre ting, mer enn faktisk at, ja. Og det er veldig, veldig fascinerende egentlig, hvordan vi fungerer der da. Ja, jeg har mye å lære der, kjenner jeg. Det er vel, jeg har jo, så bare sånn for de som ikke vet det, så er det jo
det er noen hovedtyper innom human design, og det er det som heter, jeg vet ikke hva som man uttaler på norsk, men jeg kaller det projector, eller projector, ja. if you snakker, hør på hun som har snakket okay. engelsk. Og så har du generator, generator, og så har du manifesting generator, manifesterende generator, og så har du manifestor, manifester, og så har du reflector. Så det er liksom hovedtypene. Mm. For meg var det litt sånn, jeg husker da, da jeg ble, jeg liksom fikk litt info om det her, det var en venninne av meg som sa, du hadde du ikke så fylt ut fødselsdatoen din, og tid og sted og sånn her, i det her, jeg litt interessert, jeg driver og prøver å finne ut av noe. Og så fylte jeg inn liksom tid og sted for fødsel og sånn her, og så hun bare, å du har en projector akkurat som meg, jeg bare ok, hva betyr det? Og så var jeg jo litt sånn der, å herregud, det her er skikkelig woo-woo, det er for noe fast. Men så kom den informasjonen fra en jeg stoler veldig på, som, som jeg spurte masse råd før, jeg alltid får veldig gode råd av. Så sa hun det, at hvis jeg hadde lagt deg til en gruppe hvor du kunne lært litt mer, ville det vært interessant for deg? Mm. Ja, ok, liksom. Og så ble jeg lagt til den gruppa, og så begynte jeg liksom å se litt igjen og lære litt igjen, så tenkte jeg bare, oi, jeg har aldri følt meg så sett før. Og det var litt interessant. Og så har jeg en venninne som tok en faktisk en sånn reading med deg i forhold til human design. Ja. Og hun sa jo til meg etterpå at jeg har jo aldri snakket med Miriam før, men jeg følte meg skikkelig sett. Det var så fjernt. Mm-hmm. Er det ikke rart? Ja, det er det som er så fascinerende. Og det, jeg tror også det er viktig det du sier, at det er veldig mange som tror at det er voodoo, eller noe for meg første gang jeg så human design, det er mange år siden. Og da var jeg sånn, nei, det her gidder ikke satt meg inn, det ser alt for komplisert ut. Det er alt for mange tall, alt for mange, bla bla. Så jeg var ikke interessert i det, egentlig. Men jeg var sånn, ja, ok, jeg kan skjønne at det er forskjellig. Men så for snart, om jeg tenker her, 2 år siden, sånn, da var det plutselig som at da hadde energien min lyst til å sette seg inn i human design. Og da var det jo ikke noe problem i det hele tatt. Og en av min profiltype handler jo om å virkelig, med en tier, å sette inn i ting på dypet. Først så er man liksom skaffet med all informasjon og går egentlig ikke ut og promoterer at jeg kan noen ting før jeg virkelig har kjenner at jeg har all info. og til om jeg har all info, så finnes det enda mer å lære seg. Så på sånn sett så fant jeg plutselig ut at human design er jo kjempespennende. For det er jo som at man aldri blir ferdig utlært. Akkurat fordi at det er så akkurat det som på en måte først stoppet meg fra å lære meg, vitte å være akkurat det som gjorde at jeg synes det er fascinerende. Og så måtte jeg ut og teste det da. Så da er det jo liksom alle prøvekaninene i familien, alle vennene, og alle liksom sånn. Og det var mange som sa akkurat det der liksom at de er skeptisk, fordi at, altså, og det her får du basert på når jeg er født, liksom, og hvor jeg er født, og tidspunkt. Jeg bare, ja. Og det er liksom helt motsatt i forhold til å tenke forskning og sånne ting da. Men samtidig så det som er med human design, når du forstår at det er blant annet basert på I Ching, som er fra blant annet fra Kina, som er over 3000 år gammel, da tenker jeg det er faktisk over 3000 år med forskning. Slå den du, liksom. Og sammen med hvordan mange sånne, konger og sånne før i tida, de gikk jo til astrologer. Så det her er liksom ikke ukeblad horoskop vi snakker om, liksom. Det er, ja, det er hvordan planetene, og det er tall, og det er 64 ulike porter som er basert på DNA, sant? Det er 64, noe, hva det heter for noe, i vår DNA-struktur. Så det er jo gaver, og det er litt det samme som at det er jo ikke alle gavene i en DNA på 64 som er aktivert. Sånn er det i human design-kartet også. Så det er så mange som er aktivert, og det er liksom, det er dine gaver, din energi da. Og iblant så sitter jeg med energien sammen med andre porter, så det får med kanaler og sånt, og det er jo her vi kan liksom flow i vei. Og en av mine begrensninger, eller ikke begrensninger, utfordringer i human design, er det at jeg har et åpen halssenter, som du sier. Og det vil si at iblant så bruker jeg utrolig lang tid for å komme til poenget. Men hvis man bare gidder å høre at det, så vil det komme et poeng. Så det er ganske en gang å vite hva jeg sier, vet du, for det bare blopper ut. Og det samme det her, vet du, Mari, at vet du, når du sitter i et rom, og du føler at det her er elefanten i rommet, det er noen ting som ikke har blitt sagt, som kanskje noen må si, men ingen vil egentlig si det. Der kommer jeg, vet du, med min åpne hals, og bare blubber, og så etterpå, så angrer jeg meg, bare litt på årsforskeren. For da, det er jo ikke alltid artig å være den som sier det som ikke har blitt sagt, og så er alt liksom fokus rettet på
på, for det om med den åpne halsen, at den veldig dårlig til å forsvare seg selv. Så hvis noen datter, Miriam, hvorfor sa du det? Hva mener du nå da? Jeg da, nei, det vet jeg ikke. Jeg kan ikke svare på. Så, men det føler jeg jo på en måte, jo, men det har vært liksom gavepakke for meg, for det er jo det å akseptere at, ok, men da er det noe sånn det er da. At enkelte dager så er jeg skikkelig god til å få sagt ting, og enkelte dager så er det, for det er jo liksom, det kommer og det går. Så enkelte dager så er det som et naturlig talang når det gjelder prat, andre dager så er det bare vrøl, eller masse tomme ord, kommer ikke tilbake. Sånn er det. Ja, men ja, det er. Men mens jeg har jo da en definert hals. Ja. Hva har du å si om det? Ja, altså mange med definert hals. For det første så kan du få energi når du prater det med sannheten din. Det derimot ser du her, hvis vi snakker om skyggetida da, så min åpne hals er jo her for å prate ikke så veldig mye når jeg ikke egentlig har noe viktig å si. Men mange med åpen hals, som er sånn, hei, nå prater jeg, se meg, hør meg, hør meg. Og folk bare, oh my god, så er det bare slik prat. Men de med definert hals, de kanskje har noe kjempeviktig å si, og så sier de det ikke. Sånn at da må sånne som jeg da, med åpne hals bare blurpe ut, og så er det ikke engang mye sannhet, sant? Så når du bruker stemmen din og prater om det som virkelig du føler det er viktig å få sagt, eller du gjør det i forhold til guiding, og du ikke er helt tilbake, når du har blitt invitert inn til å fortelle liksom, om hva det er du brenner for å fortelle, så delvis så får du energi, men det er også kanskje viktig for noen å høre, fordi at det er som at det er en annen vibrasjon i stemmen til dem med definert hals, sånn at det når inn, det er vanskelig å forklare, men jeg kan oppleve det som at det når inn på dypet av cellene mine på en helt annen måte enn mange med åpen hals, da. Bli hørt, virkelig. Det er litt interessant akkurat det der, for det jeg føler ofte at jeg har veldig mye jeg skulle ha sagt. Ja. Så er jo det en del av det som kan være veldig utfordrende for en projektor, det er jo det at man skal liksom ikke drive og gi masse råd uten å ha blitt invitert til det først. Og ja, det er en sånn ting som når jeg skjønte det, så var det gikk jo opp et lys for meg, fordi at de gangene jeg virkelig blir invitert til å snakke, så føler jeg at jeg blir hørt på, da kan jeg omtrent ikke si noe feil. Nei, det er akkurat det. Og det, men da, for at det da, da, men da, men det skal være en veldig tydelig invitasjon. Det er ikke noe sånn, du, jeg ser noe, går det greit om jeg bare sier hva jeg tenker? Ja, jo, ok da. Det er ikke ja, vet du. Du inviterer deg inn selv, vet du. Ja, men ikke sant? Altså, men jeg ser noe, ikke sant? Går det greit, men, og da, jeg husker at jeg sa det til noen en gang, og jeg skulle så gjerne hatt deg på podcasten min, du har så mye fint å si, liksom, og så fikk jeg tilbake, sure, og jeg bare, nei, men det går bra, det var ikke særlig invitasjon, men så snakket jeg med en annen mamma her om dagen, og så kom jeg inn på det med human design, og jeg husker ikke hvorfor, og så hun bare, å, det har vært interessant, fortell meg mer, hva er det her for noe, liksom, og så forklarte jeg, liksom, hvordan det var, som for meg da og hun bare ah, den er så spennende men du, kan, jeg vil så gjerne at du skal fortelle meg om inflammasjon for det har jeg liksom snakket med legen min om det siste jeg var hos legen, og legen sa bla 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 du, vær sånn, nå inviterer jeg deg kan ikke du være sånn og fortelle meg om det og så var det var oppriktlig altså hun tok poenget med en gang, det var en oppriktig invitasjon og da hadde hun en kjempefin samtale og hun gikk derfra bare, å tusen takk det her var, nå føler jeg at nå har jeg liksom litt ting jeg kan starte med i forhold til de blodprøver jeg fikk svar på fra legene, liksom. Da skal jeg begynne å se på sånn og sånn, og så skal jeg undersøke litt mer, men tusen takk liksom, for all den hjelpen. Men det hadde jo ikke landet på samme måten hvis jeg ikke hadde blitt bedt om å dele. Nei, sant. Og det er det der som er så fascinerende, at man skjønner liksom hvordan man fungerer da, for at projektorer når å bli invitert inn, det er jo liksom sånn gullgruva av å få hjelp. Og det er jo samme med oss på den andre siden da, vi må jo også skjønne det at hvis vi står fast, så kan det kanskje være lurt å spørre noen om hjelp. og det er jo liksom, som du tenker generative projector relasjon. Den invitasjonen jeg tenkte på mandag, det var jo nettopp til en projektor som bare satt og ventet på den invitasjonen. så
Så jeg på en måte tilbytt meg min generator-motor og gjør jobben og, mot guiding, liksom. Og det er jo det som er, og samtidig også, det er også et ser med mange projektører også, er at når dere begynner å anerkjenne det dere kan, så vil det komme mange invitasjoner, men det vil også komme invitasjoner. Hører du det? Blurp. Det er sånn typisk åpen blød. Jeg trenger ordene en gang, vet du. Jeg finner på selv. Men det vil også komme invitasjoner fra folk som egentlig ikke ser verdien i den guidingen dere får. Og ene projektorvennen min, hun har liksom folk som bare dukker opp i messengeren hennes og vil ha gratis råd. De vil egentlig ikke betale for en-til-en coachinger selv om, ja, eller de vil ha sånn spesialbehandling, eller de vil liksom, de vet at hun kan hjelpe dem. Men de ser på en måte ikke hennes verdi, eller hennes tid, og kanskje allerede har gitt masse tid. Og de vil ha mer, og vil ha mer, og mer. Så det vil også finnes dem som kommer og vil ha mer, og vil ha mer. Og det er da også kanskje mange projekter kan lure på, liksom, men jeg har fått invitasjon, jeg har delt det her. Hvorfor allikevel er det noe som ikke føles rett? Jeg vet ikke om du har kjent det noen gang. Ja, for det, og det er litt sånn, jeg har alltid vært litt sånn, det er veldig vanlig her i England da, at man, altså, og hjelpe til veldig mye på skolen, foreldre og sånn, og, altså FAU og sånn, foreldreutvalg, og nå trenger vi noen som skal være med der, nå trenger vi noen der. Og jeg føler hele tiden at jeg bør si ja, for ellers har jeg ikke noe, da er liksom, verdien min ligger i det da. Det har forresten eldstedatteren min sagt også, som også er en projektor, hun bare, jeg føler meg med at hvis ikke jeg går og fyller opp alle sitt vannglas i kantina på skolen, så er jeg ikke noe hjelpsom. Ja. Så jeg har lært meg selv og henne til å si at det, men selv om man på en måte blir invitert inn, eller selv om man blir bedt om å gjøre noe, så må man ikke si ja. Det går an å trekke pusten og telle til tiende seg, og så tenke, ok, kjennes det her riktig for meg? Er det min tur til å hjelpe til, eller skal andre få lov til å tre fram i lyset og gjøre den jobben? Og det har vært litt sånn, jeg var jo 2 år i foreldreutvalget her nå i England, og det, de som kjenner til hvor mye jobb det er, jeg vet ikke hvordan det er i Norge eller Sverige hvor du bor, og liksom hvor mye jobb det er, men det var rimelig heftig, så kom det en baby midt opp i alt sammen også, og 5-6 runder med brystbetennelse, så det var litt sånn, så jeg måtte virkelig liksom si sånn, vet du hva, jeg har blitt invitert til å gjøre alle disse tingene, men det kjennes ikke riktig, nå skal jeg bare, og så får andre ta den jobben, men det har tatt litt lang tid å lære seg, så for meg har det også vært en sånn gave, og det må, selv om jeg kan veldig lite om human design forhold til deg, så har det vært en stor gave, og spesielt det forhold til barna mine også. Hun ene har problemer med å ta avgjørelser, hun er veldig sånn, å jeg vet ikke, å hva skal jeg gjøre, og du kan jo gjette hva slags mest definerte senter hun har, men det er sånn, å jeg vet ikke, liksom. Og det er sånn, jeg klarer liksom ikke å bestemme meg, jeg vet ikke. Hva tror du? Altså, først skulle jeg gitt en mental projector, altså, men... Nei, men hun er nei, ikke det, det hadde jo vært veldig, veldig spennende, men hun er jo en emosjonell. Ja, da, det er jo mening, for da er det jo i følelsen at man ikke klarer å bestemme seg i følelsen, og mentalt er det at man ikke klarer det i tanken. Ja. For, ja, men ikke sant, ja, for hun blir veldig sånn emotional på alt sammen. Ja. Mm. Så da, det gjelder da at jeg liksom jeg sier, vet du hva, vi tenker på det, vi kan sove litt på det, hva betyr det å sove på det? Ikke sant? Så kommer det liksom, hun har tatt gang på det intuitive også, men ikke like sterkt som storesøstra si, ja. Så jeg kan også si til henne, vet du hva, ta det litt med ro, og så trekker vi pusten, og så kjenner, hvis du kjenner skikkelig godt inn i deg nå, så inn i hjertet ditt, eller inn i magen din, hva kjenner du som da? Og da er noen ganger så klarer det, og andre ganger så klarer det ikke. Mens eldste datteren, som har liksom mildt autoritet, som har ganske god intuisjon på ganske mange ting, hun vet mye lettere, hun har ikke det emosjonelle når hun tar avgjørelser. Og det har vært litt interessant å lære det, for det gjør jo at jeg kan hjelpe dem med liksom, avgjørelsen de skal ta da. Ja, og det er jo kjempebra, det er jo samme, og spesielt sånn som med dem som har emosjonell, at de ikke sier ja bare at de er glad akkurat der da, eller nei for at de kjenner seg låg, ja. Eller at de faktisk skal vente til den bølgen går, og til de får klarhet da. Ja.
Eller vente. For det går på en måte ikke å styre den bølgen liksom, av emosjoner, utan man får bare vente til man kjenner det, at nå kanskje jeg er klar. Ja. Og så og det litt vanskelig når det barn også, kanskje, for alt skal, det så mye press på barn, ikke sant? At de skal, alt skal gå så fort, de skal gjøre, liksom. Ja. Ja, følge med på alt. Så det det som veldig fascinerende samfunnet vårt, det jo liksom sånn, ja, men nå må du bestemme deg, liksom, men alle jo ikke faktisk her for å bestemme seg med en gang, og det jo ofte da vi kan ta feil beslutninger også, fordi at vi ikke venter. Ja. Og det å bare lære seg det å si det, vet du hva, jeg får heller komme tilbake til deg om det. Men da det sånne som jeg, som helt motsatt, fordi at hvis jeg sier, jeg må vente, tenk på saken, så blir det jo helt det. For jeg skal jo kjenne at det første energien min sier, liksom, det ofte det som rett, når noen stiller meg spørsmål, for det må komme i rett bånd. Så når jeg prøver å tenke ut ting, det egentlig lurt å si ja til det, eller lurt sånn, nei, da har jeg allerede mistet det, liksom. Ja. Det jo, ja. Nei, det gir så mye mening da for meg. Nå så det sikkert andre som, altså som sagt, det har vært litt interessant fordi at det så mange deler av meg som bare, herlighet, det her jo helt fjernt. Men så snakker jeg med flere også som bare, jeg føler meg så sett. Det var en venninne av meg som bare, jeg ble helt emosjonell, jeg begynte å grine, for jeg følte meg for første gang i mitt liv, hun liksom godt over 40, tror jeg. Bare jeg følte meg endelig sett. Ja. Ikke sant? Så det er veldig, veldig, veldig spennende, og da kan man sånn, ja, så gå tilbake litt til det med energi, da. At når man vet hvordan man er på en måte skrudd sammen, så kan man bli lettere, ja, deale med liksom alt som kommer din vei, og kjenne at nå har jeg faktisk ikke så mye energi, og det som er projektorer, og så det som jeg har lært, at vi skal jo ikke gå helt tom for batteri heller, da blir det jo helt krise. Og vi trenger å sove og det ser jeg på ungene mine også og det at ja, det er greit man får ja. En aksept for alt da ja det, og det sånn som med meg, hvis jeg skjønner det at jeg kan bli trøtt hvis jeg ikke bruker energien min det jo veldig fascinerende sant? Fordi at mange tenker, nei, nå er du sikkert trøtt du må kvile deg men hvis det en generator eller manifesting generator så blir du faktisk bare enda trøttere fordi at vi jo her for å bruke energien vår. Men vi her for å bruke energien på de rette tingene. Men det kan også være for meg, så kan det hjelpe hvis jeg trøtt eller noe sånt, at jeg gjør noe fysisk som jeg har lyst til å gjøre, eller ta med, nei, nå må jeg ut og gå med en tur, eller nei, jeg skal bare danse det av meg, liksom. Og det jo, det også liksom sånn, ja, sammen når vi skal støve, hvis du har noe som projektor, eller manifester, eller reflektor, da kan man ofte for det tar energi og sånn, altså det krever energi, da kan man ofte legge det før man for trøtt. Ja. Hvis du en manifesting generator eller generator, og du har uavbrukt energi, da det nesten motsatt, vet du. Da det sånn, ja, ut og gå deg en tur, liksom, for å legge deg. Ja. Ja. Det var derfor han manifester babyen min skrek sånn i natt, for han var overkjent, han hadde ikke sovet nok hos dagmammaen, og ja. Ikke problem med å legge inn. Og plutselig klokka 10 så var det ikke snakk om, da skulle hun bare ha mammakos, men det var ikke bra nok det heller. Ingenting var riktig, og så endelig etter 2 timer, hvor jeg liksom hadde prøvd å legge inn flere ganger, hatt noe i senga hos meg, det som var, det ikke, ja, det var liksom ikke det som var planen da, for jeg vet jo hva som skjer da, da blir det bare uavbrutt, eller avbrutt søvn på oss begge to. Bak igjen i senga til slutt etter 2 timer da kjente han at det nå ja. Men han jo i kjempedårlig humør i dag og så sinnet så ja. Det veldig, veldig interessant akkurat det med han også fordi at han veldig, veldig god i å kommunisere ja, de manifesters de altså jeg har jo også et manifesterbarn, jeg synes det den ungen som egentlig lettet å ha og vite hvordan jeg skal, hva han trenger, liksom, for han forteller meg det. Ja. Det er veldig tydelig, og deres tegn, hvis det ikke er noen ting som er bra, det jo at han blir sint. Ja, jeg har aldri møtt så sint unge som tredje mann, altså. Nei, og det er det som er ofte mye som jeg har møtt hos mange manifester, det som har vært deres litt sånn skam, da. Fordi at, jeg vet jo ikke hvordan det er for deg, Mari, men jeg vet jo at jeg husker at når jeg vokste opp, så var det sånn, ja, om du får ikke lov å være sint, eller du skal være frustrert, du skal jo ikke være sint, sant? For det jeg tenkte at da har du jo på en måte ikke... Nei, da gjør du noe feil, da. Du gjør noe feil. Da gjør du noe feil, du skal ikke være sint. Du skal ikke være sint på noen. Men for dem så er det deres på en måte tegn på at
Det etter den at de ikke i, hva heter det, alignment på norsk. Ja, jeg vet hva heter på norsk da. Du er jo balanse da. Balanse på en måte, ja. Men samtidig, når manifester er det, de har jo veldig stor energi, så de tar veldig platt. De kan på en måte, når manifestungen min skal forsøke å skramme meg, så lykkes jo alle ut. Eller nå, han var en voksen manifester, og han skulle prøve å skramme meg på jobben. Og jeg merker jo bare energien bare kommer inn i rommet mitt. Det går jo ikke. Forstå var det han som aldri kunne skramme på. Uten å skjønne hvorfor. Nei, men de har liksom plass, men de er jo her for at de skal jo faktisk ikke gjøre seg små heller. Men også det å forstå det at hvis man er sint, så er det et eller annet som ikke er som det skal. Og da kan det være at man kanskje ikke har sovet bra nok, eller at det er et eller annet, og så vet de det ofte ikke selv, men det gir seg uttrykk i at man blir sint, da. Ja. Det er veldig morsomt med han, for han snakker jo ikke, han er jo bare ett år. Det er liksom mamma, da og sånn. Ja. Men han er... Det ikke-verbale, altså han tar hånda mi, og så legger den på hodet sitt, og så beveger han hånda mi opp og ned, sånn at han vil at jeg skal kose meg. Ja. Ikke sant? Eller han legger hodet sitt inntil mitt, og så sier han, ikke sant? Eller han tar, altså det er sikkert mange babyer også, hvis han absolutt ikke vil ha mer mat, så bare kaster han skjea på gulvet. Og bollen på gulvet, men hvis han vil ha mer mat så strekker han bare skjea si ut mot meg han bare, for han får, klarer ikke å få det på skjea si selv om det ja. Av og til så spiser han jo alt med hendene men hvis det er litt sånn klinete mat så bare gi en skjea til meg og da er det, det sier en mem for da må jeg gi mer mat ja. Det er veldig det, sånn, tydelig det er så fascinerende der, altså, for det er det jeg føler også det er oppdratt tre helt forskjellige unger liksom. Jeg har en projektor, en manifesting generator og en manifester og han, altså, han som manifester da det var jo ikke snakk om å slutte amme han, nei. Altså, og jeg husker jo, jeg amma jo han til han var 2,5 år, og vi prøvde jo sikkert over et halvt år å slutte amme, for jeg tenkte jo at, jeg husker jo liksom, denne følelsen av at folk liksom, med Miriam skal amme så langt, jeg nesten følte at jeg gjorde noe feil da. For man skulle ikke amme mer enn kanskje til et år, liksom, si samfunnet, eller hvem som sier det egentlig. Men han hadde virkelig ikke tenkt å følge samfunnet råd, eller hva andre finnes som han har amma. Han skulle amme, jeg skal reise bort til helg, vet du, og for at, nei, men da kanskje vi klarte å vende han av denne amminga da. Nei, han holdt på til han selv synes at, ok, nå er det greit. Ja, og da var det, da var det. Halvt år. Ja. Det var liksom ikke snakk om at jeg skulle bestemme når han skulle slutte amme meg. Er ikke det morsomt? Ja. Er ikke det morsomt? Men så, ja, det, jeg synes det har vært veldig interessant, og veldig spennende, veldig morsomt også, bare se hvordan jeg fungerer, hvordan jeg kan hjelpe barna mine, hjelpe meg selv ja. Og liksom fungere som en del av en familie og ikke sant ja. Jeg synes men hvor ville du begynt hvis de som hører på nå tenker at det her høres litt woo-woo ut litt crazy ut, men litt spennende ut, ja. Hvor ville du begynt da? Ja, det kommer litt helt an på hva man er som person da, fordi at men det å få liksom en sånn hovedoversikt over din egen energitype. Men la oss si at du er manifesting generator, da vil du gjerne begynne på slutten, så der er det på en måte ikke noe steg for steg. Jeg vil vite nå, men hva er jeg her for? Nei. Men med som generator så tenker jeg at det er, ja, hvis du kjenner at det her er noe du virkelig har lyst til å lære deg om, så skal du gjøre det. Men hvis du kjenner at nei, jeg vil vente litt, så vent litt heller liksom, la deg heller komme klar for det. Men projektorer for eksempel er jo så utrolig gode til å guide andre mennesker, og jeg ser at det er veldig mange projektorer som liker human design fordi at det kan hjelpe dem enda mer i å forstå enda mer liksom hvordan man kan guide og det finnes jo så mange flinke folk, jeg følger jo mange Instagram-kontoer på Instagram der er det jo mange både norske og svenske og engelske og det er med min human design coach hun er jo fra England. Så jeg har lært meg masse der og så har jeg gått inn på Jovian Archive som er det som er basert på grunnleggende av human design som kaller seg for Uru etter andre og det vet du det, altså, når du tenker deg hvordan human design kom til det var ikke rart folk blir skeptisk det kom til at han var på Ibiza på en trip og så bare download han og da tenker man jo ok, yes, så jeg bare sier det også med en gang, sånn at det vil man jo hvis man lese, men samtidig så han var en manifester er jo her for å liksom,
ta inn det som er det nye inn hit til liksom, verden da. Men jeg synes jo fortsatt det er veldig fascinerende at en trip på Ibiza kan klare å skape det her systemet, og det er så, hva heter det nå, precisely, snakke om å fange opp din engelsk. Ja, precis. Ja, men det er veldig precis å høre sånn som snakker hjemme hos oss, du. Og det er jo også med tvorsken, det er en norsk og finsk. Ja, det er ille. Ja, men det er litt spesielt akkurat det der, da. Ja, eller boke, men det skal jeg si da, eller boke en til en med noen, liksom. For det kan være fint. Jeg synes jo at det første jeg begynte med, det var jo å forstå mitt eget human design. Ja. Så begynn der egentlig, for når man begynner å skjønne sitt eget, så ja. Og da har jeg jo vært med i bokprosjektet om human design, som har kommet på den boka, ikke for The Legacy Project, den finnes bare som Kindle. Ja. Så den kan man jo da gå inn på amazon.com, og så kan man gå inn der. Det finnes jo masse bra human design-bøker, egentlig. De tilbyr du en til en guiding nå, ja. Nei. Så det kan man jo boke hvis man vil. Og jeg har jo også hatt liksom, folk, nå har jeg som er guidet over 7 uker, fordi at akkurat av den grunn at det kan være virkelig litt komplekst når man får det på en måte bare sånn. For jeg er jo veldig for å ikke bare få informasjon, men også prøve å bruke det i praksis. Ja. For det er jo som sagt, vi kan jo lære hvor mange bøker som helst, eller gå hvor mange kurs som helst om hva det noen er, men det er jo først når du begynner å forstå det og bruke det, som det vil egentlig gi noen effekt i det hele tatt, liksom. Ja, enig. Ja, da må man litt dypt. Ja, da er det fint å gå litt dypt, og det samtidig også det at man får tid mellom til å på en måte la ting lande litt, da, og kanskje tette litt, og ikke bare gå all in med en gang, kanskje. Det kan man jo gjøre, hvis man vil. Men det vil si at det finnes mange, mange plasser å finne informasjon på, da. Og det er også det som jeg blant annet liker å hjelpe folk med når de kommer til meg, det er det at å vise dem, det her kan du lære hos deg, eller det kan du sende dem videre der, de kan finne mer informasjon, eller tipse dem om bøker, og sånne ting også, da. Det å, ja. Se om den personen du møter, liksom. Det er akkurat det, for det kommer helt an på hvordan energitypen man er, kan man si. Ja, og det er så spennende. Jeg husker jeg sa, når jeg skulle forklare det her til mannen min, så sa jeg, og jeg var litt sånn der unnskyldende, og bare, ja, jeg vet ikke helt, altså, det høres helt fjernt ut, og så bare forventet jeg at han skulle bare, liksom, bare, hva er det for noe? Og så sa han til meg, vet du hva, Mari, det er jo sammen det er om hva det er. Hvis det virkelig praktisk hjelper deg, og hvis det gir deg informasjon som du kan bruke, som du føler at det gjør en forskjell, så er det jo sammen hva det er egentlig. Det skader jo ingen. Og jeg bare... Ja, og vet du, det er så sant, og det her må jeg bare dele, for det her synes jeg selv er så kult. Sånn som mannen min, han er jo megler, innholdsmegler. Og han har jo da jobbet i over, hva det er, 17 år eller noe sånt, 18 år, vet ikke, mange, mange, mange år som megler. Så han kan jo alle med salgstrategi. Han er veldig god megler, alltid vært god på salg. Men det har skjedd skikkelig skiktig i han å sitte liksom i år faktisk. Der han har, du vet når de går på sånn inntak, så kanskje det matches mot, altså, mot andre meglere da. La oss si at det er du, og så er det kanskje 4-5 andre meglere innblant. Når de kommer, jeg vet ikke hvorfor det er i Norge, men i Sverige så er det sånn da. Og så kommer man på inntak, og da prater du om hvor høy hitrate du har, hvor mange av de her inntakene går du på som du faktisk får inn, for det er på en måte ikke forventet at du skal få inn alle da du går på, men at du skal fortsette å gå på inntak, og så får du inn en del. Og det inntak er at du går og så tilbyr dine tjenester til noen som skal selge eller kjøpe? Ja, til å selge et hus. Ja, skjønner. Ja. Så det er liksom for å få inn det her huset da, eller leiligheter, eller hva det er som er. Og i år, så delvis så har jeg lært han om hans human design, i tillegg til at jeg tilbyr energibehandlinger, for jeg er jo veldig for det her med å forstå, som jeg sier til han også, og det som han er helt med på, det at så mye av et salg foregår i energien, og ikke akkurat nødvendigvis i det som sier. Så det er jo den viben du kommer med til folk, som vil på en måte definere om de føler at den personen her er autentisk, for eksempel, eller den her er... Ja, den kan virkelig gjøre det den sier at den kan gjøre, da. Så han har nå en hitrate på, jeg tror de sitter 34 inntakene, så han har fått inn 31. Og han sa det, han har aldri før hele sin karriere hatt en så stor hitrate. Wow. Og det er jo liksom, og da bruker han jo begge delene, da bruker han både det å forstå sin energi,
Og han jobber jo med sin energi og det han kan fra før, liksom. Så ja. Det er jo det som er, og det kan du bruke i alle områder, du kan bruke det til tall, men også i forhold til helse da. Det å forstå hvordan du skal kunne ta gode valg, men også forstå hvorfor du iblant kanskje ikke gjør det. Ja, kanskje det skaper litt mer aksept eller tilgivelse til deg selv for hvorfor du velger som du gjør da. Ja, og vet du, Mari, jeg kikker på kartet ditt. Det, en av de tingene du er her for, er jo på en måte å finne feil hos andre. Men det er jo på en bra måte da, fordi at la oss si at du har problemer med å ta gode valg, eller om det er trening, eller om det koster eller noe sånt, så lurer du på hva det er du gjør feil. Da vil du være den perfekte guiden for noen å spørre, Mari, kan du ikke bare se her, det her er det jeg gjør, hva er det jeg mister, liksom? Da er det en av de gavene du har, å kunne se liksom, systemene, eller se mønster, da. Jeg tror kanskje at det kan funke for deg å gjøre det her, liksom. Eller at du snakker med henne med betennelse. Ja. Og det er jo litt kult, synes jeg. Ja, det er litt gøy. Det er ja. Litt gøy. Ja. Det skal jeg ta med meg. Det skal jeg ta ja. Med meg. Og give me more. Hva mer skjer da? Ja. Så, ja. Har du noe mer på lager? Ja, nå må jeg tenke her da. Jo, men du har også og det her med å forstå hvorfor folk har det vanskelig da, altså du har det channel of struggle, som jeg kaller det. Og det å skjønne hvorfor man kan på en måte kjempe med ting, men også hvordan det igjen kan føre til en forståelse. Hvor kan jeg forklare det? Det her, vet du, nå er det sånn, nå begynner min åpne hals og sier, men ja, nå har du pratet nok. Nei da. Nei, jeg har ikke lyst til å si. Det husker jeg ikke helt hva jeg skal si. Ja, men det å liksom, så jeg kan se på meg bare at når folk kommer til deg og vil ha guiding, så kan du få en forståelse for hvorfor det kan ha vært vanskelig da. Og da ikke bare en forståelse, men fordi du kanskje har gått gjennom lignende ting selv. At det her, og det samme sånn som nå det her, hvor slitsomt er det ikke å ha en unge som våkner midt på natten og skriker 2 timer? Altså det er jo liksom, det gjør jo at jeg gidder jo ikke i hvert fall ikke å få noen flere unger. Men samtidig så vil det jo være andre ut der som er gjennom lignende ting, eller har vært gjennom lignende ting. Og det å, altså jeg er fortsatt kjempeimponert, er at du kan da stille deg 2 timer og lage granola, eller bake brød, eller et eller annet liksom. Og likevel kunne ta gode valg for deg selv, men også kanskje innse at jeg kanskje ikke tar gode valg hver dag heller. Det at du kan hjelpe folk til at selv om det er ting vi strever med, så kan vi allikevel kunne klare å gjennomføre enkle ting. Ja, vi kan likevel gjøre noe. Ja, og det er liksom small step to wellness, at det handler jo ikke om den store tingen, så jeg vil tro at det er en av de tingene du er for, det er virkelig å hjelpe folk som strever litt, men også å kunne se hva de gjør for feil. Ja, og så kan du, altså, og det er liksom måten det leverer, man leverer den meldingen på, for man kan også si, jeg ble så trigget her om dagen, og herregud, jeg skulle trene, ja. Og så sendte jeg en sånn melding til dem jeg skulle trene med, og så sa jeg sånn, jeg har sovet skikkelig dårlig. Vi har jo stort sett noen som sover 12 timer om natten nå da. Det har tatt lang tid å få til det, men han gjør det. Men den morgenen her så var det 4:15, da var han klar. Da var han og dritdårlig humør, men da var han klar for å våkne. Og så skrev jeg litt sånn, jeg vet ikke om jeg orker, jeg skal logge på, men jeg vet ærlig talt ikke hvor lenge jeg holder. Jeg har vært våken så lenge. Ja, det har jeg også. Ingen unnskyldning, drikk en kaffe. Og jeg tenker sånn, ja, den personen hadde jo rett. På en måte, men samtidig, jeg ble så sur, og jeg sendte bare en melding til venninna meg, bare masse sånn der, blip, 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 liksom, ja, og det er at går an å være dusselig noe, og ha litt forståelse, og det er kanskje det at, altså, jeg kan godt se sannheten til veldig mange, og det kjenner jeg jo selv, altså, jeg ser jo veldig godt hvordan folk har det, og hva kanskje de gjør feil, men så er det med måten, for det første å vente meg på invitasjonen til liksom, hva synes du, hva skal jeg gjøre liksom, eller har du tid til å gå en tur, jeg trenger å snakke litt, eller ikke sant, å få den invitasjonen, og så er det da hvordan det leveres på, eller hvordan man liksom gir den beskjeden på. Det er akkurat det liksom, fordi at jeg tror jo at det her med å føle seg trygg, gjør jo også at du har lettere å kunne kanskje ta til deg det personen sier. Ja.
noen å bare si, nei, du må bare skjerpe deg, men samtidig, hvis du tenker det er human design, da, vi alle er faktisk ikke her for å skjerpe oss. Og jeg har jo sluttet på treninga, når det ikke har lyst med opp lenger. Og da kan jeg jo fortsette å prate med å gå på den treninga, bare for at det er lurt å få det gjort. Men jeg vet jo samtidig at det blir counter, at det blir motsatt da. Ja, ja, ja. Ja. Og da liksom være ok med at ok, i perioder så synes jeg det er veldig morsomt å danse, i perioder så det er veldig morsomt å svømme, bare etter til å gjøre det når det kjennes rett for meg, og være liksom ok med at energien vil fortelle meg liksom hva jeg skal gjøre og tidspunktet jeg skal dukke opp. Og samme for det å forstå det at du har jo en to-linje i profilen din, det vil si at du vil ha perioder der du vil kjenne at gruppetrening er det verste som finnes, for du trenger å være alene. Og da er det samme som hvis du har trening på Zoom, da det er egentlig da du skulle fått lov til å bare skrudde av skjermen din, og bare vært i din egen lille liksom, boble litt. Eller trene på en måte der du føler at du må ikke gjøre det i en gruppe med andre mennesker, fordi din energi kanskje trenger den her, liksom hermit, og gå liksom i hula litt. Når jeg fortalte det til mamma, at jeg var sånn hermit, det er jo ikke det mest dominerende siden av meg, men hun bare, du var alene, du hater å være alene. Jeg bare, ja, jeg har egentlig hatet å være alene, men jeg liker å ha muligheten til det. Ja. Mm. Og, at det, så, og for eksempel da, dette her gir meg masse energi å sitte og snakke sånn her. Mm. Men likevel, så må jeg nå etterpå bare sitte i 10 minutter i stillhet og ikke gjøre noen ting. Ja. Mm. Og være selv, for hvis jeg da går videre til noe helt annet, da er jeg helt, utkjørt etterpå, og da blir jeg skikkelig bitter. Ja. Da, ja, og det er sånn, det, ja, sånn at, og det, å forstå at det er greit, ja. At det, sånn er du, og sånn er ikke alle andre, det er gull, altså. Kjempegull, og det er jo samme med, jeg har jo den ene profilen i min human design, den elsker jo å sette ned og få tid til å studere, eller tid til å liksom, det er om å ha tid og bare være for meg selv, og liksom bare få være i min lille greis, liksom. Ja. Ellers så funker ikke jeg heller, selv om mange liksom tror at jeg er ute der og gjør noe, og det gjør jeg jo ikke. Og så er det jo det med å innse at, ja, hva er det som funker best for deg, liksom? Ja. Ja. Mm. Det er kanskje ikke at man skal tråkke på alle andre for det. Nei, det kanskje ikke funker for alle andre heller, fordi at, og det er jo det med trening, den treningen som funker for deg, kanskje ikke den som funker best for noen som har en helt annen energiprofil, da. Mm. Ja, så for noen er det bare å ta seg sammen, og for noen er det virkelig ikke det. Mm. Åh, det er godt å kjenne på. Nei, jeg bare kjenner at jeg ble skikkelig trigget. Og ja. Det var litt styggere ord enn, åh, han kan bare gå og ta seg en bolle. Orker. Ja. Er det mulig? Og så fikk jeg noen veldig gode råd fra hun projektorvenninna som jeg meldte med. Ja. Og da hjalp det. Det var helt sikkert ikke en projektor som svarte deg. Det var sikkert ikke det. Oi, oi, oi. Eller i hvert fall en som ikke lever liksom, i alignment. Nei, vet du hva? Her kan vi fortsette lenge med. Jeg håper jo for deg som har hørt på at det her har vært litt spennende. Jeg kjenner jo flere i Norge som begynner å få øynene opp for human design og lære seg litt om det. Det er veldig mye å sette seg inn i. Men jeg tenker at selv om jeg har på en måte bare dyppet tærne mine, det er masse jeg ikke kan, så har det veldig mye verdi for meg også, bare å vite litt sånn, ok, sånn fungerer jeg sånn i det store og det hele, og så teste det ut liksom, funker det hvis jeg hører på dette her, funker det, og det er jo det som jeg har innsett, at, oi, det her funker jo så mye bedre enn om jeg går mot motsatt vei på en måte. Så det tenker jeg mitt sånn råd helt sånn på tampen, som ingen har bedt om. Det er jo også... Hva sa du for noe? Her er rådet ditt. Ja. Ja, du har bedt om det. Jo, takk. Nei, men jeg tenker at det første er kanskje også bare sette seg inn i hovedtypen sin, da. Og så hvis det på en måte gir mening, så kan man gå videre derfra.
Og så jeg kan ja, jeg legger inn i de shownotene en link til websiden din hvis det finnes mulighet for å booke inn en konsultasjon der, for det hadde jo sikkert vært mange som tenker at det her hadde vært litt spennende også å se på. Og så det jo mange forskjellige human design coacher, ikke sant, som fungerer på forskjellige ja, måter. Ja. Det ikke nødvendigvis sånn heller at da har du fått en liksom coaching så du ferdig utlært, for det andre som har forskjellige eller andre måter å se på ting på også. Men jeg ville kanskje sagt se på hoveddelen av profilene først, men så skal jeg legge til også det her helt på slutten, at jeg har jo hatt, jeg har snakket veldig mye med deg om dette her, og så har jeg også betalt for coaching fra en som du kjenner, som du introduserte meg til, og det, og hun har jeg jo brukt 2-3 ganger, og det har vært veldig, veldig verdifullt, ikke fordi at jeg har gjort så veldig mye business med det jeg har lært meg enn så lenge, fordi at jeg har vært midt oppe i ammetåka, men å bare ha det, den kunnskapen i bunn, har vært ja. Veldig, veldig viktig. Det sant, ja. Og det samme med hvis man jobber med mennesker generelt. Jeg bruker jo human design på den måten. Jeg gjør jo en del sånn, vi jobber med skyggearbeid, eller sånn, ja, og virkelig se seg selv sånn som man er, og gi slipp på ting og sånn. Alt fra trauma, eller alt fra virkelig lev det man har lyst til å gjøre. Da. Og da vet jeg jo det at hvis jeg har med noen som har denne autoriteten, som er steget etter å forstå din hovedprofil, hvis jeg har med noen som har sakral autoritet, for eksempel, da kan jeg jo bare stille dem ja- og nei-spørsmål, så vil energien deres på en måte guide oss gjennom hva vi skal gjøre nå. Eller det samme hvis jeg jobber med tidligere livregresjoner, eller hva det nå en slags en-til-en-jobb jeg gjør. Så det å da forstå hvordan den personen sin energi fungerer, vil jo også gjøre at jeg er i stand til å gi bedre veiledninger, jeg finner ut. Ja, ja. Ja, det litt viktig. Jeg sier også til barna mine, spør dere, det fordi at jeg vil vite hva dere tenker? Ja. Jeg inviterer dere nå til å gi deres mening. Og det litt viktig også at når dere får den invitasjonen, at dere sier deres mening, og ikke det dere tror at jeg vil at dere skal si. Ja, og det kjempe... Altså, jeg har sendt i foreldreskap, som vi snakket om, er... Hvorfor jeg... Nå har jeg nesten navnet datteren min. Som en prosjektor, så sa faktisk her om dagen, forrige uke, at mamma, vet du det jeg merket, at når jeg ser meg selv og anerkjenner meg selv, da det flere folk som kommer til meg og ser meg. Og det akkurat det, liksom, så human design jo, vi kanskje ikke skal henge oss alt for mye opp i om vi ikke skjønner human design eller kart eller noen ting, men poenget i alt er jo å forstå hvem er du, hvordan fungerer energien din, hvordan kan du bruke den sånn at du får gjøre det du er her for å gjøre, sånn at de 4000 ukene ikke kjenner ut så slitsomme. Ja, ja, eller at man føler at man står på tampen, og så bare hva det jeg egentlig har holdt på med. Ikke sant? Ja, at du får litt tillatelse til å bare være deg selv, for det er faktisk forskning som viser at den aller sterkeste kraften er autentisitet. Å bli sitt eget autentiske jeg, og våg å være det. Sånn som du sa, altså ikke si det som du tror at du vil gjøre, men altså si det som faktisk du vil si. Ja, ikke sant, ikke sant. Ja, det er akkurat det. Og det med autentisitet, ok, enda en ting på tampen. Det er jo det altså at alle følelser er like verdt. Og de er her for å fortelle deg noe, kanskje. Så lytt til hva egentlig kroppen din eller sjela din prøver å si til deg, i stedet for å bare tenke at jeg burde ikke være sint, jeg burde ikke. Nei. For alle følelser, alle emosjoner har sin rolle å spille da. Ja, og det er jo en av dine cirka, du hadde ikke du følelsesmessig, hadde du den definert, må jeg huske på. Udefinert, ja, for det har jo da datteren din som har den definert, som har emosjonell. Hun vil jo være en virkelig veileder i det å liksom gi tillatelse til andre rundt henne, når hun selv gir tillatelse til seg selv, da. Og anerkjenner sine følelser. Der har vi en vei å gå. Ja. Ja, det har vi. Det er det jeg elsker å gjøre med human design, da, å gjøre folk oppmerksom på dem med skygga. For skygga handler egentlig bare om ikke å se sitt eget sanne jeg eller potensial, på en måte. Ja. Og det å lyse opp når du belyser ting, og du ser det, så er det sånn, ja, ok. Det samme med meg, med min åpne hals, jeg kanskje babler i vei, da, så er det noe sånn, da, men det er greit. Ja. Ja, men det er akkurat det. Ja. Åh, tusen takk, Miriam.
Så fint at du steppet inn i dag, og vi har som sagt det jo, vet du hva, jeg tenker litt sånn nå, om jeg har likt denne samtalen veldig godt, så det en bonus om andre liker den også, men jeg har koset meg. Ja, jeg synes det, og det så fascinerende at hvordan vi kan møtes og ha de her samtalen på podcastene dine. Det liksom bare sånn, ja. Når så vi hverandre sist i levende liv, holdt jeg på tid, det mange år siden. Sist vi pratet var på engelsk på podcasten din. Det funker. Det funker ja. Likevel. Mm. Ja, men du får komme og ta det, tror du. Ja, jeg vet. Det det. For meg, du vet at det man bor i utlendigheten, så, så ja. alle turer først går hjem, ikke sant? Ja, akkurat sant. Akkurat sant, tror du. Ikke sant? Ja, akkurat sant. Nå er jeg pratet ferdig. Nå har jeg ikke noe mer ord. Stopper jeg nå, du. Ja. Vi snakker. Ja, det. Ja, det. Du har nå hørt på Morgenpodden med Aina og Mari. Hvis du liker det du hørte, så setter vi stor pris på 5 stjerner i boka, og vi vil også veldig gjerne høre fra deg om hva du synes vi skal snakke om neste gang. Hei så lenge!